alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, det her er mat på mandag, og i dag så skal vi lage hjemmelagd tzatziki. Jeg har lagd det her i en vlogg en gang, fordi at jeg har prøvd å lage det selv en gang før, og det gikk veldig greit, han ble god. Jeg fikk også litt sånn påpek om at jeg sa tzatziki feil, så nå går det inn i hodet mitt hele tiden, tzatziki, tzatziki. Er det riktig? Hvem vet? Men det er ikke så veldig mange ingredienser. Jeg hadde trodd at det kanskje skulle være litt mer vanskelig enn det det egentlig er. Det eneste er at det er en liten prosess i det, om at du skal liksom vri ut vann og agurken og sånn, etter at du har revet den. Fortsatt ikke så veldig vanskelig. Bare ta flere steg enn bare å ta alt sammen opp i en bolle. Men det gjør ikke noe. Vi har tid, og vi har mulighet, og vi synes det er gøy. Jeg lager en tzatziki som er til sånn cirka 4-5 personer. Det er bare fordi at den her holder seg veldig bra i kjøleskapet, så lenge den får stå i en tett boks, så kan du ha den i god tid i kjøleskapet, og da ha den til flere middager. Så da lager jeg heller mer nå enn å måtte lage det flere ganger. Og det du trenger, det er 1,5 agurk, 3 dl gresk yoghurt, 1,5 teskje salt, pepper til smak, og 2 eller 2,5 fedd med hvitløk. Nå skal vi rive agurken. Jeg bruker dette rivjernet fra IKEA, og selvfølgelig skal man bruke en sånn foodprosessor hvis man har det. Det beste er å bruke en sånn type ting, for det skal i veldig, veldig små biter, og det skal deles opp sånn, ikke i biter. Men selvfølgelig har du ikke rivjern, eller du synes det er mye bedre med å få litt større biter av agurken, så er det helt opp til deg. Men jeg liker det best når jeg river. Nå har jeg revet alt av agurken og skal ha over saltet. Det skal da få lov til å stå og trekke i 5-10 minutter, fordi at saltet trekker fuktigheten ut av agurken, og så må vi da få alt vannet. Så da strøer vi saltet over sånn, og så lar vi det stå i 10 minutter. Agurken har nå fått stå i 20 minutter cirka, for vi drev å filme noe annet. Som dere ser så har det nå dannet seg ganske mye væske i bollen. Jeg skal nå helle av så mye av vannet som mulig, og så skal jeg kjøre resten gjennom en sånn veldig tynn sil, sånn at jeg får bort resten av væsken. Tar litt oppi den her, og så bare klemmer jeg den ned sånn. Så ser dere da at det kommer masse vann nederst i bollen her. Neste jeg gjør er å rive hvitløken oppi her. Som dere ser så har jeg revet noe allerede. Bare kjører vi hvitløksfeddet over her. Pass på fingrene. Så blander vi det inn. Jeg blander inn 1 dl av yoghurten om gangen, bare for at jeg synes det er lettere å ta det litt og litt. Så tar vi opp i pepper. Jeg begynner med cirka 1,5 teskje, og så smaker du deg til når du synes han har fått nok. Da er den ferdig. Det ble cirka 1 teskje med pepper. Nå lar jeg denne stå i kjøleskapet. Den trekker seg bare mer og mer, og hvitløken setter seg, og smakene blir bare enda bedre hvis den får stå litt i kjøleskapet først. Så denne skal jeg servere i morgen, når vi skal spise middag, jeg og Pia, mamma og Petter. Tusen takk for at du så på. Hvis du har et forslag til hva du vil se på mat på mandag, så gi oss beskjed under i kommentarene. Håper du har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Ha det!